And it was very clear to us who looked closer to the case that it was totally impossible that we could have done it. But in isolation, he was 17 years old, sat in isolation for several weeks and with very hard interrogations techniques, the police made it to make him make a kind of movie manuscript, what could have happened if he had done it. But he was convicted, even if he didn't remember anything. And there's also another case in Sweden, which is Thomas Quick case, which was a television program about how this technique of rehearsal came from a psychological woman who made the police use these techniques. It's been said after this cousin was freed in the High Court, but that this interrogation techniques has ended in Norway now. It will never happen again. I'm a little bit in doubt of that, but I see it as an optimistic possibility that some things, some bad things really can end sometimes. So let's hope. There was one specialist in this false confessions work who came from university in England. It's called Gisli Gudjonsson. And I should really like to see him here sometimes to talk more about this and made a new network, put an end to isolation in Norwegian, at least the worst kinds of isolation in Norwegian prisons and otherwise. Thank you. Yes, can I borrow your mic? Yes, that's easier to handle. Thank you. And I'll keep it on so you can take it back. Hello? Hello? Yes. Thank you very much to the panel. Thank you very much for the interesting talks which you were given. And especially, can you hear me? Good. Especially interesting was, of course, Ida Koch's analysis of repeated and new information on isolation in prisons in Denmark and elsewhere, which was extremely useful to us. I have two main points, very briefly now, and those are both to Sandy, really. The first point is that paragraph 37 in the regulation of the prison, not in the law, but in the regulation, of course are open to the use of isolation for control and discipline. And this is pointed out to me by Gil Hayen in the during the intervention, and that's quite true, really. And how can you add, or put it differently? You have to analyze that as well. You presented the data, the gross data now, and that's fine. We haven't had them before. And that's excellent that you've done so, but you have to go on in isolating, for example, paragraph 37 and how it functions in view of the data. The second point is that you mentioned 5.6% or something of the inmates towards the end of 2013. Were under total or partial isolation. I figured out briefly with my calculator that this is actually, first of all, this is a lot of people. I mean, you are up to a figure which is fairly great.
I would say. And secondly, and the main point here, is that you have to break, or we have to break it down on various types of isolation and various types of long-term and short-term, medium-term inmates. And if you isolate and break it down on long-term inmates, I'm sure the percentage would go rapidly up. And you would get long-termers, lots of long-termers, percentage-wise, and otherwise, isolated for disciplinary measures in Norwegian prisons. So the gross data are fine, and we need the gross data, and we're thankful for them finally coming out. We've asked for them for years, and here they come, by you, and that's fine. But you have to go on and break down this into long-term, medium-term, and so on, and look at the long-termers. The long-termers are the real problem in terms of isolation, I would think. Thank you. And now I'm giving the mic back to the moderator. To the moderator, this is much easier than these lines and things which I always do. Et kort innlegg til Frontin. Det er fort med det engelske, fordi dette er for dårlig. Ja, mitt navn er Frank Kinn, og jeg jobber som advokat i Oslo. Og det er min første konferanse for mitt vedkommende. Og jeg har hørt på det som har vært sagt hittil i dag, og jeg fant grunn til å si noen ting. Fordi at dette er et tema som også advokater er litt opptatt av. Bruk av isolasjon er et meget inngripende virkemiddel. Og vi har hørt forskningen på det som jeg vil tro at også direktoratet er kjent med, som gir en troverdig begrunnelse for de skadevirkninger som de menneskene utsettes for når de blir satt i isolasjon. Og vi har i Norge en lovgivning, altså dette med å putte folk i isolasjon er jo et enkelt vedtak etter forvaltningsloven. Og vi har jo noe som kalles proporsjonalitetsprinsippet i offentlig forvaltning. Altså det må være samsvar mellom forseelsen og den reaksjon som da blir utøvd av myndighetene. Og når jeg hører dette eksempelet som ble litt provosert av fra denne Arve Nilsen, der han ble ilagt 20 dager isolasjon for å hjelpe en til å skrive en klage. Noe som advokater gjør nesten hver dag. Og hvis vi skulle risikere å bli puttet i 20 dagers isolasjon for å gjøre en sånn tjeneste, så er jo det et overgrep fra myndighetene som klart er ulovlig. Altså det er ikke proporsjonalitet mellom forseelsen og reaksjon. Og det provoserte meg ganske kraftig. At kan direktoratet akseptere at denne paragraf 37 brukes på en sånn måte der jeg mener at reaksjon er et maktmisbruk som er ulovlig. Nå kan ikke man putte myndighetene i fengsel, men ulovlig maktmisbruk er like ulovlig for det. Og kan i konsekvensene føre til erstatning for den som blir utsatt for et sånt overgrep. Og jeg vil forvente at direktoratet har oversikt over de begrunnelsene som brukes for å bruke paragraf 37 for å sette folk i isolasjon. Så dette proporsjonalitetsprinsippet har jeg en slags formening om er fullstendig fraværende i bruk av isolasjon. Og direktoratet må jo være det riktige organ til å kontrollere og eventuelt forsvare de eksemplene som da begrunner isolasjon.
Og 20 dager for å hjelpe en kar til å skrive en plage, er jo helt, etter mitt syn, helt innsides, hvis det er riktig. Og jeg håper at det ikke skjer slike ting bortsett. Takk. Det er en takk fra Sandli, og så en annen takk fra Ida Kopp, helt til slutt. Ja, jeg er glad for at jeg hadde en god del kontakt med Arve Hansen. Han, til det siste, han var en mann med veldig skarpe meninger. Og jeg snakket mye med han, og det er jo åpenbart at det er jo ingen som skal innlegges isolasjon for å hjelpe til hva han innsatt med en søknad. Det hører jo ikke noen sted hjemme, og så... Ja, nei, det høres veldig rart ut, så jeg er helt enig med advokaten til Morgan. Og i forhold til den ordningen der, og som du viste til, selv om som noen av de som har følt dette på kroppen sa, at, i hvert fall formelt, ble jo den ordningen til å ilegge isolasjon som en reaksjon på et eller annet. Den ble opplevet da i 2001. Så vi diskuterer den bruken av 37 som er inne på, og hvilken virkning den faktisk har. Det er enig, og som Thomas Mathisen sa, at det er en oppgave for oss nå. Som sagt, vi har disse dagsmålingene, vi jobber for et enda bedre tall, men de store tallene, de gir jo egentlig ikke noe reelt bilde av hva som er utfordringen. For det er jo uttatt innholdet, men det som er ganske som er lett å se og finne årsaken, og det er i og for seg de som blir delvis isolert på grunn av bygningsmessige forhold og den type ting. Det som er de to gruppene som er viktige å bore i, det er som du sa, de paragraf 37 tilfellene, pluss den gruppa frivillige isolerte, og det er jo de to gruppene som utgjør de som sitter langtidsisolert i øyeblikket. Og til det advokat sa, ja, hvis du sitter og isolert over 42 dager i medhold av en beslutning i kriminalomsorgen, så skal den rapporteres inn til oss med begrunnelse som